Ja, hei. Da er vi kom safe. Og dette screen capture-verktøyet, som altså tar opp alt som skjer på skjermen, det kan jo brukes i demonstrasjons- og opplæringsøyemed også. Og lage små videosnutter som forklarer become safe. Jeg har et lite tegneverktøy oppe til høyre her. Og det første som skjer når alarmen blir utløst, da, er jo at den umiddelbart overfører levende bilder med lyd. Jeg ser navnet på vedkommende, og jeg ser batteristatusen på den enheten som vedkommende bruker. 78% er igjen. Det er kjekt å vite. Hvis det er alvorlig krise og noen bare har 5% igjen, så bør man kanskje fokusere litt på det. Klokken går allerede 1 minutt siden jeg utløste alarmen. Jeg har en telefon til her. Den har selvfølgelig også Become Safe-appen der oppe. Denne telefonen har en ekstra knapp på siden her. En programmerbar knapp. Den er slik at når jeg trykker inn tommelen nå, så kommer appen opp automatisk. Jeg behøver ikke klikke på ikonet. Jeg utløser alarmen og ser at det neste vinduet blir fylt med videostrøm. For at det skal være litt enkelt for meg, så tar jeg og setter den i denne holderen som jeg har her. Og den står der og filmer på telefonen. Og hvis det kom enda flere nå som utløste alarm, så ville de altså komme som nummer 3 her, og nummer 4 her, og nummer 5, nummer 6, nummer 7, og eventuelt nummer 8 ville komme her, og nummer 9, nummer 10, 11, og så videre. Det er ingen begrensning i hvor mange som kan utløse alarm samtidig. Så langt så har jeg kun lyttet, kun sett. Jeg har ikke klikket på noe som helst. Med andre ord, man behøver ikke veldig mye opplæring for å få nytte av Become Safe. Jeg ser og hører hva som foregår. Det neste som kanskje er naturlig, det er å se litt på hvor er det dette har skjedd. Og hvis man synes det kartet er litt lite, så er det den første klikkingen vi gjør, det er denne zoom-knappen. Og jeg kan zoome meg litt grann inn. Ser at det er Sveigårdsgate 4, 5. etasje. Og jeg sitter da på rom 508, som er bare 2 meter fra der markeringen er. Disse markeringene er jo aksesspunktene som viser hvilket aksesspunkt brukeren er knyttet opp på. Og det kan nok være en 3-4 meter i avvik. Man vet ikke eksakt hvem av de kontorene som brukeren er på, men det er i dette området. Og det er uansett kjekt å vite at det er denne delen av bygningen. Hvis jeg går på den, det er 3 faner her oppe. Hvis jeg går på den som heter alarmsted pluss sende meldinger. Større kart opp, og her ser jeg med en gang at det er utløst alarm. 2 stykker. Markert blå rundinger. Jeg ser også andre enheter som er knyttet til dette aksesspunktet, som altså enten har appen installert, da de runde. De som firkantet, de har ikke appen installert, men jeg ser at det er personer i dette området. Skal vi se. Zoomer riktig vei, beklager. Ta bort den igjen. Her sånn kan jeg velge å sende klikk på de som er der. Og jeg får opp disse 2 telefonene mine. Eller jeg kan gjøre en markering, bare dra en firkant over. Da får jeg opp alle de som henger på det aksesspunktet. Jeg kan velge alle som er i dette feltet her. Det er her man kan sende meldinger. Enten tekstmeldinger eller talemeldinger. Tekstmeldingene går ut inni appen som en såkalt push notification dukker opp inni appen. Mens hvis du har samtykket og gitt tillatelse til å bruke mobilnummeret, så går det en SMS i tillegg.
altså to kanaler ut. Det kan også være talemeldinger, som sagt. Og man kan velge en predefinert talemelding. For eksempel alarmen er utløst, gå til avtalt sted, bla bla. Eller faren er over. Eller evakuer hele skolen. Og man velger hvilken sone det skal sendes til. Og man kan også spille inn en direkte talemelding. Så man kan lese ut via den IP-telefonen som står her. Ringe det nummeret som står her. Da kommer det lyder i høyttaleren her, og så kan man prate ut og sende talemelding. Nå har ikke Akershus installert høyttalere til BecomeSafe, men det er helt standard IP-høyttalere som kan skrus opp i vegger eller himling. Vi har både vegghøyttaler og himlingshøyttaler, takhøyttaler, montert her i den gamle IT-seksjonen i Akershus på Galleri Oslo. Så det kan demonstreres her inne. Siste knappen her er en liten logg. Her står det hva som er gjort. Vi ser klokkeslettet når alarmen ble utløst fra den ene mobilen, den andre mobilen, og at vi sendte av gårde en talemelding. Samtidig som alarmen gikk, ellers har vi egentlig ikke gjort noe. Det er en større logg som viser eksakt alt som er gjort, med klokkeslett og hvem som utløste alarm og bla bla bla. Skal vi se på etterpå. Den siste fanen heter tiltakslister. Klikker på altså fire faner. Jeg kan maksimere disse. Det kanskje viser muligheten til å blåse det litt opp. Og da har jeg full fokus på denne personen og meldingene som skjer her. Kan når som helst andre telefonen og kanskje vise da her er en gal fyr, og trykker send, så han kommer umiddelbart opp på skjermen. Og spørsmålet nå er jo, kan vedkommende her prate? Chattet tar lengre tid, så krisesenteret sin naturlige reaksjon tilbake her er, kan du snakke? Og hvis eleven eller læreren som utløste alarmen her har fått det med seg i opplæringen, så kan han her altså trykke på. Vi får den inn i bildet der. Nede til venstre ser du da en grønn knapp. Og trykker man på den, så kommer det opp en grønn knapp også på krisesenteret. Her nede på denne personen. Det betyr at han er klar for å kunne ringes til. Det er ikke sikkert at krisesenteret er klar der og da. Det er jo krise. Sånn at det kommer ikke rett inn i krisesenteret. Det er krisesenteret nå som må initiere samtalen. Jeg Jeg klikker klikker på på svar svar, enten det der er nede nede eller her her oppe, oppe, og jeg og har noen toveis toveiskommunikasjon kommunikasjon med denne telefonen her fra høyttaleren her. Krisesenterets høyttaler, nedbra høyttaler, den er på høyttaleren. Mens den her, den er å holde telefonen opp her, så ikke det kommer lyd ut i rommet, kan være kompromitterende. Ok, en av parten partene avslutter avslutter samtalen. samtalen, den går til grønn. Hvis det blir Hvis det blir vanskelig her vanskelig igjen, her igjen, så tar jeg også så og avslutter. Da avslutter. forsvinner
den telefonknappen igjen. Den da grået ut, betyr at det ikke mulig å få telefonisk kontakt med denne personen igjen. Det altså personen selv som må initiere telefonisk kontakt. Etter slutt så må man da resette